en gang en konge og en dronning som hadde ett eneste barn. En søt og snill liten pike. Gulltopp het hun. Alle de nydeligste ting hadde hun å leke med. Men ikke noe var hun så glad i som et lite gullhjerte som hun hadde fått av moren sin i dåpsgave. Det bar hun bestandig om halsen, og syntes det var det kjæreste hun eide. Så var det en gang, da hun var ganske liten ennå, at de laget seg til å holde jul på slottet. Dronningen tok Gulltopp på fanget og fortalte henne om den aller første julekvelden for mange, mange hundre år siden, da Jesusbarnet ble født i Betlehem, og de hellige tre konger dro opp til Davids stad for å finne barnet og tilbe det. Og hun fikk høre om den store stjernen som Gud tente på himmelen for å vise kongene den riktige veien. Den var større og klarere enn alle andre stjerner, og gikk foran dem hele tiden inntil den stanset like over Betlehem. Siden ble den kalt Betlehemstjernen, eller julestjernen. Og det var til minne om den, fortalte dronningen, at menneskene hver julekveld satte en stjerne i toppen av juletreet. Gud hadde aldri siden slukket julestjernen, men latt den brenne på himmelen for å vise alle mennesker veien til Jesusbarnet. Men den skinte bare for dem som ba den om det, og som var så glad i den at de ville gi den hjertet sitt. Så kom julekvelden, og dronningen begynte å pynte juletreet. Men da hun ville sette en stjerne av reneste gull i toppen av treet, sa Gulltopp at hun ikke ville ha noen annen stjerne i treet sitt enn den virkelige, levende julestjernen oppe på himmelen. Og nå vil hun gå ut i skogen, sa hun, og be stjernen å komme ned til seg. Til gjengjeld skulle den få det lille gullhjertet hennes, for hun trodde det var det hjertet mor hadde ment, hun stakkar. Ja, for hun var jo så liten. Og så ivrig var hun efter å komme av sted, at dronningen ble rent engstelig og befalte tjenestefolkene å passe enda bedre på henne enn ellers. Nå bodde det en ond og stygg greve på slottet. Han var kongens skattmester. Han var hatet av alle, for han gjorde ikke annet enn å pine penger av folk. Og det ble sagt om han at han var så gjerrig at han spiste egget og ga skallet til de fattige. Han var en nær slektning av kongen, og fordi han skulle arve tronen hvis kongen døde barnløs, pønsket han bare på hvordan han skulle få tatt livet av Gulltopp. Og da han hørte at hun ville gå ut i skogen for å gi stjernen gullhjertet sitt, la han en grusom plan. Han fikk i all hemmelighet ordnet det slik at tjenestefolkene et øyeblikk ikke passet godt nok på henne, og vips, smatt Gulltopp av gårde mot den store mørke skogen, hvor julestjernen nettopp da sto og skinte over grantoppene. Men Gulltopp nådde aldri stjernen, stakkar. For ikke før var hun kommet utenfor slottsporten, så ble hun tatt av en gammel, stygg heks, som greven hadde gitt mange penger for at hun skulle drepe Gulltopp. Siden den dagen var det ingen som så Gulltopp mer. Hun forsvant for bestandig. Og glad var den onde greven. Da det spurtes på slottet at Gulltopp var vekk, ble det en forferdelig oppstandelse, kan du tenke deg. Kongen og dronningen ble rent ut av seg av sorg, og greven, ja, han lot som om han sørget mest av alle. Det ble lett høyt og lavt efter Gulltopp, og hver tomme av skogen ble undersøkt, men ingen steder så de det minste spor av henne. Og det hjalp heller ikke at kongen lovet halve riket til den som fant henne. Gulltopp var og ble borte. Dronningen døde snart av sorg,
og kongen ble alldeles fortvilet. Til slutt sprang han ut i skogen og forbannet julestjernen, for den var skyld i hele ulykken, mente han. Vik bort fra mitt rike, forbannede stjerne, ropte han opp mot den. Men ikke før hadde han utstøtt forbannelsen, så forsvant stjernen, og siden den dag skinte den aldri mer. Kongen sørget forferdelig over Gulltopp. Da kom en gammel vismann og sa til ham, «Herre konge, trøst deg. Gulltopp er ikke død. Hun lever og vil komme tilbake hvis du bare kan finne julestjernen igjen.» Kongen ble så glad. Og da julen kom, befalte han greven å sende 1000 ryttere ut for å lete efter stjernen, koste hva det koste ville. Penger kunne greven ta seg av kongen, som mange han behøvde i skattkammeret. Greven lot som om han gjorde som kongen hadde sagt, men han sendte ikke ut en eneste rytter. Han holdt kongen for narr og tok alle pengene selv. Slik gjorde han hver jul og ble snart en rik mann. Og for at ingen skulle få rede på skurkestrekene hans, gjemte han pengene i et hemmelig rom inne i veggen i tronsalen. Kongen stakkar ventet og ventet på at stjernen skulle bli funnet. Men år kom og år gikk, og ingen stjerne viste seg. Da fikk han høre at det langt borte et sted bodde noen vise menn som kunne lese skjulte ting i stjernene. Han sendte bud og ba dem om å komme til slottet straks og si ham hvor julestjernen var. Ja, det skulle de gjerne, sa de. Og nå lot kongen gjøre i stand den store tronsalen for å holde rådslagning med dem der. I dagevis ble det vasket og skurt, og både Ole, som var overhoffgulvrengjøringsskurebonemester, og Petrine, som var overhoffstuepike, strevde alt de kunne for å få det fint og rent.